President. Jeg vil først berømme regjeringen og departementet for en rask behandling av Stortingets anmodningsvedtak. Vi vet at departementet har strukket seg langt for å få dette til innenfor trange tidsrammer. Jeg vil også takke komiteen og presidentskapet for at det var mulig å behandle dette lovendringsforslaget inneværende sesjon. President. Ved behandling av innstilling fra Transport- og kommunikasjonskomiteen, innstilling 203 S 2015-2016 om representantforslag fra stortingsrepresentantene Abid Kuraja, Ketil Kjenseth, Pål Farstad og Terje Breivik om bedre trafikksikkerhet for syklene, gjorde Stortinget 15. mars 2016 følgende vedtak. Stortinget ber regjeringen gjennomgå retningslinjer for avvikling av sykkelritt med det formål å fremme forslag for bedre trafikksikkerhet for deltakere i ritt, publikum og øvrige trafikanter langs traseen. Videre, Stortinget ber regjeringen innen utgangen av 2016 i samarbeid med sykkelorganisasjonene sørge for et regelverk som gir arrangører av sykkelritt muligheten til å benytte mobile vakter til å bistå i trafikkreguleringen i gjennomføring av sykkelritt. Beslutningsmyndighet til å delta i til å tillate bruk av slike vakter skal ligge hos den enkelte politimester. Bruk av mobile vakter forutsetter at tilstrekkelig opplæring er gjennomført. Og til slutt, Stortinget ber regjeringen sørge for midlertidige bestemmelser som sikrer muligheten til å gjennomføre planlagte sykkelritt i 2016 og lik praksis i politidistriktene. President. Regjeringen legger fram forslag til endring i lov av 18. juni 1965, nummer 4, om veitrafikk, veitrafikkloven. Det foreslås en ny paragraf 7b med hjemmel til å fastsette hver nærmere bestemmelser om sykkelritt på vei åpen for alminnelig ferdsel. Slike bestemmelser vil kunne regulere ulike sider ved sykkelritt, herunder søknads- og klageprosedyrer, vilkår for gjennomføring av ritt og adgang til å fravike trafikkregulerende bestemmelser. Og paragrafen innfører også adgang til å tildele trafikkreguleringsmyndighet til stasjonære og mobile vakter som bistår ved gjennomføring av sykkelritt. I medhold av paragrafen vil det kunne fastsettes krav om minstealder, sikkerhet, kompetanse og kompetansebevis for slik myndighetstildeling og for adgang til å fravike trafikkregulerende bestemmelser. Det vil også kunne fastsettes regler om kompetansegivende virksomhet og gebyr for utstedelse av kompetansebevis. Formålet med endringsforslaget er å etablere klare rettslige rammer for sykkelritt på vei, for å ivareta sikkerheten for rittdeltakerne og tilskuere og andre trafikanter uten at fremkommeligheten for øvrige trafikanter reduseres unødig. Et rigid regelverk og praktisering av dette har gjort det dyrt å arrangere sykkelritt på offentlig vei. Det har også vært ulik praktisering av lovverket. Det gjelder både trafikkregulering og vakthold. Med dette lovendringsforslaget legges grunnlaget for å slippe frivillige krefter til på et område hvor politiet har vært enerådende. Det er imidlertid viktig å merke seg at politiet fortsatt vil være en sentral aktør i beslutningsprosessen. Politiet beslutter også om private vakter kan benyttes ved det enkelte ritt. President. En samlet komité håper at dette lovendringsforslaget vil legge til rette for at små og store sykkelritt fortsatt skal kunne arrangeres i hele landet innenfor trygge rammer og uten alt for store kostnader for arrangørene.